sa Verstappen-prosjektet, og Steve, ja, i det hele tatt, det jo et prosjekt som skal, i bunn og grunn, så skal det skape gjenskape historier for hele Nordfjord. Og for lokalsamfunnet, så skal det bringe en stolthet tilbake for hva det vi nordfjordinger har stått for opp gjennom tidene. Og det skal gjøre det lettere for unge og eldre å kunne se på hva det vi har stått for fra vikingtid og fremover i Nordfjord. Så det skal være en plass å gå for å oppleve historien og se hva det vi har gjort opp gjennom tidene. Samtidig så vil det være et fantastisk reisemål for turister ut i verden å komme til Nordfjord. For viking, fjordhest, fjord i seg selv er et kjempestort trekkplaster for turister. Hva tid skal folk få lov til å komme og se på dette her da? Ja, det kan komme sånn, i hvert fall en gang i måneden og se på framdriften eller bygging av båten. Men selve senteret vil åpne i 2019. Da vil alt innholdet også være klart. Så det vil bestå av båten, og det vil bestå av forskjellige typer utstillinger.